Herlig, Jonas! Jonas, si deg! Si deg, det bra nå. Gi det, Leo! Og vi tjener jo! Sidi toppskårer! Og Lyseblod vinner av kampene! Ja, det er fint det. Når vi ikke slipper inn, så går det som regel bra. Altså. Gjør det. Gjør det. Om kampen i morgen. Ja, det skal bli en spennende kamp mot Strømsgodset. Så får vi se om det vi har jobbet med denne uka sitter. Så jeg gleder meg til kampen, ja. Altså. Føles bra, og jeg føler jeg fortjener det, så bare å vente og se. I morgen om det blir noen flere mål eller ikke. Sier de det er bra nå? Nei, jeg føler det. Jeg får ikke jinx det, men ja, jeg føler meg bra. Who do you think will come the most tired? I think Egil will come dead. Look, he's already 10 steps behind. He's running double the steps. Right, Egil. 10 push-ups. Ikke armene, bare beina. Høyepusten da. Der er den. Er det røde farger du har aldri sett før? Er det farger, Karte?